vurderer å være han. Hvem skal jeg spille? Ok. Hvem skal jeg spille, faktisk? Hva slags map er det her? It is to push the robot. Men vet vi ikke, la oss se. Og this one. Vi prøver oss på en Gendry, vi. Who's we? Hens problem er at det er ikke fikk. There is no we. There is no we. Så jeg kan hoppe ganske høyt. Første mann til karten. Jeg er så rask. Fast as fuck, boy! Første mann til karten er ganske ukul. Og ikke sport. Det er derfor jeg ikke er på karten. Fordi da hadde jeg vært ukul og usport. Å nei! Du var først. Å nei! Oh shit, det er en Widow. Skikk det. Jeg hadde dømmer fra det mappet her. I'm the dead person. What? Hun outhealer damage, men. Ja, what the hell? Vi hadde hvor mye. Åja, hun satte den healing orb. Jeg liker det. Nei, I'm a damage person. En deep person. Hjelp! Hjelp! Swamon! Det høres just ganske ut som at hun var the problem. Yes. But actually, det var bare først så sa jeg det, og så ble alle etter meg. Jo, jo, vi tror på det. Her er det! Flytt på hodet ditt! Hello! Flytt den her. Pass på deg. Hello, fuck! Nei, du kommer ikke tilbake. Hæ? Du kommer ikke tilbake. Nå, jeg kommer ikke tilbake enda, nei. Det kom masse back, ass. Hvor satt han her? That's right, fuck him up. Du brenner. Hvem er? Men det er mye sniper da. Kom senere til the point. Da var jeg troff. Vi har ditt liv. Tok henne. Stygge. Nice, vi drepte dem. No. Oh yeah. Yes, oh yeah. Mange av dem død. Uh-oh. Ring litt inning. Thank you. Mr. Ho. Nice, Mercy Namas. Oh, hvor er han? Han er et liv. Hey. Good. Oh man, vi prosjekker. Følger han. Det er en Genji inni der, men han har kult. Vi snitter. Follow me, snitter. Vent, Kellen, hvis du ikke... Nå. Vi må bare skyte igjennom den her nå. Ha deg! Jeg rurer å figure deg ut og stakke av. Thank you, Link. Thank you. Pass på trygg opp høyre. Jeg klarer ikke å drepe dem, de har for healing. Au! Nei! Den Kellen da. Hør ikke! No! Ha det! Det er bra. Du redder meg eller... Nei. Du redder meg. Jeg just save you. Ja, men... Det var så close til å være på neste stage-tingen her, man. Ja, åh, vi fikk den ikke? Damn. Drap han, jeg blir ikke igjen! Åh! Wow! Nå stikker jo alt og... Hva som er gjort.
Nei. Ok, vi får bare group up. Åh, oh, der kommer det. Oh. Er vi alle? Ja, yeah, bra. Alright, let's go. Når det er to Orisa, så er det liksom sånn... Hvem holder ut lengst uten å bruke Shift? Hvem holder ut lengst uten å bruke E? Ja. Yeah. Må stoppe det! Åh, oh, vi har litt liv, Orisa. Det er sikkert blitt tid. Ja, ja. Du mistet en healer den sinne. Jeg har sånn... ...kult. What the hell? Der, ja. Det er bare to av dem. Åh, oh, Orisa død. Good! Ah, ja. Yeah. Den som er litt fælt nå er at de spawner så langt fremme at de kan conteste meg. Nei, nei. Og Battle Mercy! Battle Mercy? What the heck? Kan du ta det? Ja, vi skjøter ganske mye. Nice! I'm so sorry. Trygge, har du? Nei, vet du under meg. Jeg er så vant til at du spiller henne. Fuck off, Zellion! Oh shit, Andrea, oh shit! Stay with me! Zellion, kom tilbake! Immortality feed over here! Og oh, Genji! Healing! Hvem skal jeg spille? Cassidy? Hvis jeg spiller Cassidy, så er jeg damage, heal tinga. Jeg skal ha den, ja. Aimen er ikke så bra. Either way, we got this. No. Så han pusher her nå. This is our chance. Ja, yeah, I guess vi får gjøre det her. Hva sier du? Han kommer der. Nice. Er det andre gangen jeg wasted det? Nei, vanskelig å bruke da. På en bra måte. De gjemmer seg bare. Jeg bytte tank igjen. Hvor er det en fyr inne her? Han liker å bytte den. Jeg må ha. Litt som healing. Jeg dør nå, jeg dør nå. Den da. Genji er det. Fuck him up! Oh shit! Good! Nice! Nå håper jeg ikke semesteren vår fikk play the game på turtlesen sine. Men... Hvis vi vinner, I'll take it. Yeah, yeah. True. Men de spawner så nærme. Nå kommer vi til å konteste oss her, liksom. Som er det vanskelig med å spille mot folk som leder i denne game-moden. Yeah. Har den byttet tilbake? Fuck off, no! Åh, oh, andre... No. Nice! Fikk han noen med den bladen? No, jeg tror ikke det. Nice. Ow. Mercy. Tok en det. Trenger healing. Trenger healing. Åh, oh, Orisa. Vi... Trygge. Jeg kunne insta-kille Orisa nesten gjennom den ulten din. Men jeg rakk ikke å trykke. Hun gjemte seg bak en liten. Nei, den... Wow, wow, wow! Haha, det er interessant. No!
Nei, sorry, sorry. Ja. Veldig bra. Genji er siste trusjen, tror jeg. Der er han to sikter. Ja, men nå stopper oss igjen. Try and stop us. Just try. Faen, jeg trenger healing. Quick. Tenk. Åh. Åh, nei. Ja, de tok meg. Men det. Åh, det var hvem ult utlaced. Nååååå. Jeg trodde du gjorde ulten, så jeg døde av hennes. Begge to gjorde. Åh. Se sånn her det var. Ja. Men vi har ledelsen, right? Ja. Ja. Ja! Ser? Vi må bare holde dem, vi må bare holde dem. Genji er nødvendig. Yes! Genji er død! Jeg har ult. Åh, vent, gjør resten av Genji. Helene, damage booster du meg når jeg ulter. Jeg sier ifra. Er du klar? Ja. Oris er død. Mika! Og så heal. Oh, nice. Nice! Oh, oh yeah. Jesus. Hender du. Woho! Vi klarte det! Woho! Oh yeah. What? I got the end orbs now. Ja. Var det det punktet du snakket om? Nei, det her var mye bedre. Åh, ja, det var noe. Nice. Nice. Åh, oh, ja, yeah. Level 2. Battle Pass. Level 3. Level 35. Wow. Sigurd, du er så tryhard. Evil.